trenger trær til å få luft, og vi trenger trær til at fugler kan ha et hjem. Og vi trenger naturen til å få alt luft. Dette er natur. Veldig fin natur. Men her ser du at noen hugger i naturen. Det er ikke fint. Det kan gå over lang tid og hogge mer og mer. Men det er absolutt ikke bra, fordi du kan bli tatt igjen. En dag så kommer dyrene til å ta deg. Så ikke hugge naturen, bli dyr. Men når tommehuggeren er borte, se hvor fint det er! Tre. Her, vi er inne i den fantastiske skogen. Et fredelig sted for alle dyr og planter. Her vokser det masse trær. Her er det fredelig og ro for alle sammen. Det er veldig fantastisk her. Det vokser trær, og det er stille. Alle hjelper med sin del av denne fantastiske skogen. Hei! Vi liker skogen, for det er en stor del av livet vårt og dyrene sitt. Dette er det vi har gjort med vår skoleskog. Bryt ikke kvister, skjær ikke bark. Sleng ikke avfall i skog og mark. Skad ikke insekter, planter og barr. Og fugler og reir i busker og snar. Fordi jeg liker å klatre i trærne. Og jeg liker å leke i skogen. Hvorfor er skogen viktig for dyrene og plantene? Det er bra at dyrene kan gjemme seg for menneskene. Og det er bra at ekorn kan klatre i trær. Og dyrene får oksygen fra trærne. Hvorfor er skogen viktig for samfunnet? Fordi trærne renser lufta. Det er bra at vi kan få ting fra trærne det vi trenger. Trærne lager friskere luft. Takk for oss! Det som er bra med trær, skog og sånne ting er at trærne gir deg papir, og du kan puste. Og at hvis du hugger ned trær, så er det barnåler og fløer og sånt, så det kommer flere trær. Jeg er Amalie, og dette er vennen Lia. Hvis det er en voksen som ser på og er en lærer, så vet jeg sikkert at du kjenner oss. Og til deg, min venn Lia. Det er mange arter som bor i skogen. Og derfor er det veldig viktig at skogen blir her, så det kan bli nytt liv og nye hjem til nye dyr som trenger hjelp av skogen. Og det kan gi oss papir, tømmer, og det kan hjelpe oss med å få... Hei, vi skal prate om hvorfor skogen er viktig for oss. Dette er en plante i skogen. Dette er en tre. De gir oss luft. De er viktig for
oss og jorda og naturen. Dere kan se dette er mos. Ja. Hvis dere men på kamera, men på kameraen er det mørkegrønt, men det er som en Naturen er at disse trærne gir oss ved, med ved kan vi tenne bål og gjøre det varmt i huset vårt. Og man kan lage hus og hytter med dette treet. Og av naturen får man masse bær, som disse blåbærbuskene. Det er alt for sent siden det er høst og alle blåbærene har rydd. Og en sånn her pinne kan gamle folk bruke som stokk. Ja, akkurat som mange. Ha det! Hvorfor er jeg så veldig viktig for dette samfunnet? Du renser luften, og du er grunnen til at all liv på jord lever. Som hytta våres. Og den bare laget av stein og grein og trær. Ja, den kjempefin. Nå skal hun her vise fram. Ja, her er det inngangen. Også som du ser. Og her er det inne. Veldig koselig. Ja, og så koser sykt mye her. Så det var egentlig det hun sa det. Si, ha det, ha det. Det er så utrolig, så jeg hater tøren! Bæsj! Det var veldig rart. Politiet er på saken. Men, av til denne sak. Visste du at trær produserer nesten ingenting av den oksygen vi puster inn? Det er mest havet. Ser ut som politiet har kontroll på saken. Vi ser at det største treet i Norge er 54 meter høyt. Og det gamleste treet i verden er i Sverige. Visste du ikke at det eldste treet i verden er 9950 år gammelt? Noe sånn. Hvorfor skogen er viktig for oss? I dag skal vi snakke om trær. Dette er bark fra denne store treen, og det kommer til å gjøre vondt for trær, og det samme gjør det vondt for hånden. Ha det! Hvis vi ikke hadde hatt trær, da hadde ikke vi levd. Så trær gir oss oksygen. Du vet, ark er jo laget av trær, og så det betyr at du kan ikke kaste ark i naturen, fordi det bare ødelegger. Hvorfor er trær så viktig? Trær er viktig fordi det gir oss oksygen. Hva kan man lage av tre? Vi kan lage hus, maling og masse annet. Hva betyr det å ha maur i skogen? Hvis det er maur i skogen, betyr det at det er frisk skog. Trenger mennesker og naturen? Ja, vi trenger naturen for å leve. Stopp! Du kan ikke grave i naturen, det ødelegger naturen! Hører du det? Ja, det visste jeg faktisk ikke. Denne videoen er laget av vår, Petra, Adrian! Hallo alle sammen, jeg er Pink Fan av Sonic, men det er ikke det vi skal gjøre på. Det vi skal gjøre på er... vi får se. Hvorfor tre er viktig? Fordi det er bra for miljøet.
Og vi skulle ikke ha tre, vi skulle ikke ha hus, vi skulle ikke ha levd. Vi alt hadde vært borte, og vi ikke hadde hatt insekter. Det er grusomt. Og vet du hva? Det som er det beste med tre, er at vi får hus, da vi kan ha hus, og ja, vi har dyr. Og det er så bra for miljøet. Hvem der? Dere som bor her i skogen, hva mener dere er bra med dyr og planter som bor her? Her har de alt de trenger, pluss gjemmesteder. Hva mener dere er bra med samfunnet? Bladene slipper inn CO2 og ut oksygen. Hva mener du er bra med skogen for deg? I skogen er det plass til både mennesker og dyr. Skogen er for alle. Ses en annen gang. Trær lager penger, planker, hus, ark og mye mer. Trær er viktig for at vi skal overleve i samfunnet. På høsten så er det røde, oransje og gule blader. På vinteren er det ingen blader. På sommeren er det grønne blader. Skogen kan man hugge tømmer over, men nå må man plante en ny skog. Skogen er det beste masterbær, og vi kan lage syltetøy. Altså, jeg kan lage planter. Så planter kan lage mus. Og hvor fint er det med kos? Er det ikke en avgjort dyr til skogen for å overleve? Det som er bra med dette treet, er at det er lurt å ta godt vare på det. Og late som at det er en venn. Og hvis vi ikke tar godt vare på det treet, så kan hus og sånt forsvinne. Og hvis vi tar godt vare på det treet, så kan vi faktisk få puste. Og det er bra for oss mennesker. Og det er lurt å ta Kjola smelter all snøen, kommer hoggormen fram fra vinterlig sett. Vi kan lage mange ting fra skogen, som for eksempel disse og gafforka. Her er det dess vi i mellomtrinn har laget. Den er litt gammel, men den funker fortsatt. Disse plantene her. Disse. Og den her. Produserer noe som heter klorofyll. Men barken. Barken har noen problemer, fordi når du kutter ut barken, så kommer det til å ende opp som det treet der. Stakkars treet!
Barken er huden til trærne, og skogen er en fornybar ressurs. Vi trenger tre til å puste, og mange ting av vårt er lagd av tre. Vi trenger klær. Klær er lagd av trær. Skogen er lagd av liv. Vi skal filme! Hvorfor det? Ja! Ok, nå! Altså, tre! Faktisk ikke. Denne videoen er laget av vår Petra Adrian. Oi, det er en elg! Nå kjenner fisja på meg! Jo, det som faktisk er inni trær, eller det trærne er laget av, da, det er et lite frø som er inni kongelen. Det er derfor kongelen er så viktig for naturen. Og en kongel har faktisk laget de trærne jeg sitter i. Av trærne kan vi lage klær, bjørnterbøker. I trærne er det fredslov. Uten trær får vi ikke ark, aviser eller bøker. Skogen er for en fornybar ressurs, og det er dyr inni skogen som lever her.
Dette bladet er i fotosyntesen. Og når det ikke er i fotosyntesen, så ser det sånn ut. Se på den fine farten. Og så detter den ned, og så blir det brunt. Soppen lever i naboskap med treet. Soppen gir næring til treet, og så får soppen sukker tilbake. Og dette er...